I går ble det klart at TIX er videre i Eurovision, og på samme tid som MGP-feberen herjer, så er det besøk fra tidligere vinnere i Sauda, Thomas. Det er det, for på scenen på Folkets hus i kveld så står Hanne Krogh og Alexander Rybak sammen. De er på turné, har vært på Haugalandet de siste dagene og skal blant annet til Sørfylket de neste dagene. Så da blir det La det svinge med fiolin og masse god musikk. Og det var et kultursultent publikum som nærmest sprang inn dørene her på Kulturhuset i dag. Og på scenen så står det musikere og artister som synes det er kjempekjekt å endelig kunne få spille foran folk igjen. Ja, nå er det bare det er få minutter til det kommer folk inn i salen her og dere skal spille. Er dere klare nå, Hanne? Ja, det tror jeg vi er. Så klare som vi kan være. Jeg vet ikke om vi er klare, men jeg er sikker på en ting. Jeg gleder meg noe veldig. Hvordan er det med deg, Alexander? Enig. Det er ny energi hver gang, hvert sted vi er på. Men enn så lenge, nå er vi i Sauda, på Sauda. I Sauda. Og det er folk som er så, altså uansett på gaten og sånn, de er så inkluderende. De er bare sånn, hei, hei, altså, vi føler vi er på konsert allerede. Ja. Jeg har glemt hvordan det er å reise land og strand. Det er over et år siden nå. Ja. Det er verdens deiligste land å turnere. Og det føles som jeg gjør det for første gang, altså. Ja, så er det Hanne å spille for folk igjen. Ja, det er så deilig. Jeg føler jeg har jo nå kommet hjem til Haugalandet, og det er hjem. Men det var også å komme hjem og komme ut på scenen. Fordi at det, ja det er bare, jeg bare kjenner på en ren takknemlighet som jeg kanskje ikke har hatt forståelse for at jeg skulle gjøre tidligere. Ja, det, samme ord, ja. Takknemlighet, masse av det. Ja, så er det morsomt å komme hit til Sauda som er i Folkets hus, som jo er nyoppusset og veldig fint, og som er litt annerledes kanskje enn de kulturhusene vi vanligvis opptrer i, Alex og jeg. Ja, hvert sted har sin energi, og jeg digger det. Ja. Hvordan er det å spille på Hanne sine sanger? Altså, da får jeg jo endelig, jeg føler at jeg endelig får brukt alle mine fiolinskills. Det er så mye dynamikk i dine sanger. Det er så mye som både virtuositet, og jeg kan spille veldig tynt, jeg kan smøre tjukt på. Jeg gjør masse av mine ting også, selvfølgelig, men det er så gøy, det samspillet. Ja. Hvordan er det å samarbeide med Alexander? Med Alexander? Ja. Nei, altså, det er helt fra jeg så Alexander første gangen på scenen, det var på et av de store teatrene i Oslo, hvor han spilte i Spellemann på taket, og hvor han fikk Norsk Teaters høyeste utmerkelse, Hedda-prisen som årets debutant etterpå. Helt fra da så har jeg hatt en dyp undring for Alex. Vi har jo også blitt gode venner underveis etter det. Skikkelig turkamerater er vi nå. Ja, vi er det. Men å få lov å gå på scenen sammen med en av Norges aller største kunstnere, det er en glede så stor at det kan jeg nesten ikke beskrive.